Du heter? Jeg heter Faretin. Ja. Jobber som vekter her på Rikshospitalet. Hva er jobben din nå når det er besøkskontroll? Hva er det du gjør? Det er jo å passe på at folk som eventuelt har symptomer til covid-19 ikke slipper inn på sykehuset. Og hvordan går det frem da? Nei, vi har jo en prosedyre der vi spør litt ulike spørsmål. Da spør vi om de type symptomene som hoste, feber, tungpust og så videre, da, og som folk har vært i utlandet og eventuelt vært i nærkontakt med noen som har fått påvist covid-19. Jeg er veldig takknemlig for deres tålmodighet med alle disse spørsmålene. Det er, som jeg godt forstår, ganske slitsomt hvis man er her veldig ofte og svarer på disse spørsmålene hver gang man kommer inn på sykehuset. Men jeg synes de er veldig tålmodige, og de aller fleste tar det på strak hand og bidrar til å holde sykehuset trygt for oss alle. Jeg tar turen opp til Aker sykehus, og her treffer jeg Camilla, som står i pretriage. Står du her hver dag, Camilla? Nei, jeg gjør ikke det, men jeg er her 3 dager i uken, og resten på medisinsk biokjemi. Normalt så er jo jeg på Ullevål sykehus, ja. Men så ble jeg spurt om å komme hit og jobbe, det de trengte folk. Og i og med at vi er i en alvorlig situasjon, så ønsket jeg å gi mitt bidrag. Da har vi klare regler på det. Vi skal ringe til den avdelingen som pasienten skal til. Og da er det jo ikke oss, men en lege som vil da avgjøre det. Så vi avviser ikke, men da tar vi vedkommende ut av zonen, og gjerne også får et munnbind da. Og så venter vi da på tilbakemeldinger fra avdelingen.